Hola amigos og velkommen til en ny videoblogg fra Mérida. Som dere ser så er det et nydelig vær. Det er sånn som vi kaller for Casa Flores vær. Men der er det stengt i dag, så der kan vi ikke gå. Det er noe helt sikkert. Det vi skal egentlig bare en tur bort i banken. Så rekorddårlige kronekurs, så det er ikke akkurat det kjekkeste å ta ut mye penger nå. Men i Spania trengs det kontanter, så jeg er bare nødt for å bite i det sure eplet og ta ut de dyreste euroene jeg har tatt ut noen gang. Se så han sitter og nyter solen. De to også. Nei, det er klart de nyter solen. Ja, storkene de koser seg i solen. Men det gjør blomsten også. Det her har jeg vist vårblomster før, men se hvordan de strikker seg mot solen. Banken vår ligger i Abadia. Det er det også mange fristende barer som gjør. Jeg nevnte før, men det er litt rart med en kineser som heter Miguel, som driver bazaar her. Uten parkeringsplasser, men det går jo selvfølgelig an å parkere i rundkjøringen, bevares vel. Ikke hjelpeløse. Ja, banken vår ligger nede i skyggeområdet her. Nede der er det noen som holder på med en lift, så virker det enormt ukvalifiserte, men det skal nå være umulig å velte med dem. Så det går vel bra. Banken vår ligger i samme bygge som Pestorejo, som i skyggesonen på hjørnet der. Der er vår bank. Klart for å få hjerteinfarkt. Ja, jeg mener, hvis ikke det er til å få hjerteinfarkt omtrent der, så vet ikke jeg. Det er en utrolig vekslingskurs. 150 euro koster nå 1634 euro. Det er jo helt på trynet. Der kommer kortet, og så skal det komme noen penger. Please take your money, står det på screenen. Ja, kom igjen da. Sånn. Ja. Det var det. Nei, jeg kan ikke akkurat si jeg liker denne kursen der. Det gjør at livet vårt ikke er lenger bærekraftig. Man har virkelig måttet kutte ned på en masse ting. I andre enden av del bygget ligger som sagt Pestorejo, og på andre siden så er det sol. Så jeg tror uansett at den skal bevilge oss en øl i solen. Ja, de som holdt på med liften sånn på grensen til der han burde kunne kantre, har kommet seg ned velberget. Ja, så dere ser sol på denne siden av Pestorejo. Har du hørt om velfylt halvliter? Altså, så er det sånn målemerke for en halv liter. Det er der. Det er der. Bærekraftig eller ei? Vi har jo kuttet veldig ned på sånne ting da.
Men det er jo typisk sånne ting som blir klistret til video, så gir et litt feil inntrykk av hva vi egentlig holder på med. For i dag har vi egentlig gjort en hel bråte med viktige og seriøse ting. Men med sånne fler så blir det for fristende. Skål! Men vi skal ikke sitte her lenge. Jeg håper at vi finner noe som er verdt å filme etterpå. En ting spanjoler er ganske hekta på, og nå så er kjøkkenet stengt, så er det det de serverer som tapa. Det er oliven. I England så sier de en apple a day keeps the doctor away. Her sier de at fem oliven til dagen gjør at du slipper å gå på helsesenteret. Det er i hvert fall så greit nok å spise oliven, altså når jeg spiser to dette med treie. Og så er det sånn. Dette er oliven av aller høyeste kvalitet. Veldig kompakte, fine, og det er ikke noe, de er ikke myke, de er akkurat sånn som de skal være. Og nå har jeg spist tre. Og så skal jeg spise en til, for å ha kommet til å bli fem. Men det er bare for i dag. Bare for i dag. Nei, det er nok en tilvente smak spanjolene har. Jeg kan være med på det en stund, men å spise fem oliven til dagen, det ligger ikke for meg. Ikke for Endre heller. Jeg tror Endre har blitt mer lei av oliven enn meg. Det var en som var på besøk her. Han var bare 16 år da. Han fikk merkelig smaken på oliven. Var oppe på Carrefour og kjøpte en kjempeboks med oliven, så han spiste nesten helt opp. Og siden når man var ute da, han fikk jo ikke lov å drikke øl selvfølgelig. Han var jo bare 16 år, men han var jo med ute på barer og sånt. Og drakk cola, så vidt jeg husker. Uten at jeg skal si at jeg husker at det var akkurat det. Men det betyr jo for så vidt lite. Han sluttet å spise oliven, så sa jeg. Har du sluttet å spise oliven? Nei, jeg har fått overdose. Nå smaker det bare bittert. Og det gjør det for meg også. Oliven er en veldig, veldig spesiell smak. Jeg må ha litt øl for å skylle det vekk. Men spanjolene sier det. Spiser du fem oliven til dagen, så forlenger det livet. Nei, det er en nydelig dag her på Pesto Verso. Ikke noe svil om det. Nei, vi får vel komme oss videre. Vi må få orden på gassen og kanskje se hvordan det ser ut i elven. Om det har begynt å gro til. Dagens elvebilde. Så vi kan se hvordan det gro til. Det går nok relativt fort nå, vil jeg tro. Jeg må nå se om jeg kan klare å få orden på denne gassdrevne vannvarmeren vår omsider. Altså, nå begynner jeg å bli ganske lei av å koke vatten til. Både oppvask og vask og kroppsvask og det hele. Nå må vi se om det firmaet er i. De var syke sist, de har vært syke lenge. Dessverre så ser det like stengt ut nå. Så de andre gangene jeg har prøvd. Jeg vet ikke, vi må finne en løsning ganske fort når jeg er veldig lei av dette problemet. Her kommer gjødselstoget.
ganske kort i dag. Men det er vel vinter. De trenger ikke så mye gjødsel om vinteren. Østre Madora er, til tross for at det er veldig sånn lite vatten her egentlig, i form av regn da. Det kommer jo i form av regn som kommer i naboregioner, sånn som Castilla La Mancha og Castilla León, og så renner det vattnet ned i elvene vårs, ned i Tajo og Guadiana, og så fyller de forhåpentligvis opp en balsene våres, sånn at det blir nok av vatten i Estre Madura, uten at det trenger regne så mye her. For det gjør det jo vanligvis ikke da. Men ja, det har jo vært litt regn nå, men det er relativt små mengder. Åh, jeg hører en lyd, jeg hører en lyd, jeg hører en lyd. Hva er det som skjer? Ja. Da går det et lokaltog. Ja, det er veldig dårlig posisjon til det da. Men disse her media-distansia-togene er jo generelt sett ikke noe veldig spennende da. Men nå har meg og Endre bestemt oss for å ta et sånt nett til Badaross. Så da skal vi jo filme litt av hele togopplevelsen. Nei, vi tenkte å ta en tur til Badaross uten å være bonden av bil. Sånn at begge to kan ta seg en øl, faktisk. Jeg vet ikke hva som kommer nå, jeg. Det står ikke på ruteplanen. Da kommer et tog som ikke står på ruteplanen. Til Badaross skal det. Og der er det rett. Vi kan ha... Trist at jeg ikke har en bedre posisjon, for der går det et tog ut på begge kanalene samtidig. Det er veldig sjelden syn, og utrolig da, dårlig kameraposisjon jeg hadde. Jeg sjekket ruteplanen, og det var ingen tog på gang akkurat nå. Jeg lurer på om de storkene jeg filmet i dag også. Tidligere i dag er jeg også interessert i trainspotting. De har jo en vanvittig bra posisjon der de sitter i alle fall. Skulle ha sett webkamera oppå der. Ja, bare sånn i tilfelle at jeg får snakket med meg, for det gjør jeg jo så ofte. Så må jeg bare si at det var jo så kanal 61 og 66, de to lokaltogene kjørte ut på. Jeg pleier ofte å få snakke meg, for det hette nemlig ikke Kanal 66 for noen år siden. Det hette noe annet da. Husker du den gangen Rogalands Avis hadde daggrosvits med bonden som går på trynet med melken og sier «Åh, du skal ikke gråte ved spilt melk. Det hadde vært verre hvis det hadde vært øl.» Og så ble det en leserstorm. Er øl bedre enn melk? Hva i verden er det Rogalands Avis prøver å si? Men, ja, det er jo en annen sak. Nei, akkurat nå så gikk Talgoen forbi, uten at jeg fikk filmet den. Sånn en god time for sinke. Så jeg fikk ikke filme han. Bedre lykke en annen dag. Han ser jo merkelig ut der han ble trukket av et diesel-lokomotiv. Jeg tror det må ha vært en del retras hos i kveld. Forsinkelser altså. For det at de togene skulle jo ha gått forbi for lenge siden. Så jeg hadde ikke tro på at det eneste tog. Og så får jeg to, og så går jeg glipp av Talgoen. Akvedukten vår, den ser jo alltid flott ut.
Nå helt til slutt, så skal dere se hvor flott den ser ut i mørket. Jeg ønsker alle sammen en riktig, riktig god dag. Vi har blå himmel. Det er bare nydelig. Ha en nydelig dag du også. Thank you.